Da er vi tilbake i studio, og vi har fått med oss en ny gjest. Katrine Høek fra Hodepine Norge. Velkommen. Ja. Takk. Takk for at du ville komme. Veldig hyggelig å være her. Ja. Kan ikke du fortelle oss, hvem er Hodepine Norge? Ja, så Hodepine Norge, det er pasientforening for de med migrene og andre hodepinesykdommer. Så det er ikke så mange som vet om at Hodepine Norge finnes. Organisasjonen ble stiftet i 2017, men det er kjempeviktig. Altså, bare det med migrene i seg selv rammer ca. 15% av befolkningen, uten at det så mange er klar over det. Så det er det vi står her for i dag, å øke kunnskapen rundt tematikken, og folk kan melde seg inn hvis de vil det. Ja, for dere står på stand ute på torvet her i Arendal. Mm. Har dere vært her tidligere, eller er det første gang dere... Det her er første gangen min og til foreningen, så det er veldig spennende å være her. Blir nok mer fremover, tenker jeg. Mm. Hvordan har opplevelsen vært så langt? Det er utrolig hyggelig å møte så mange folk, og folk er veldig nysgjerrige. De sier at «Oi, det visste vi ikke fantes i det hele tatt». Nei. Så utrolig hyggelig å høre om folks opplevelser rundt hvordan folk er rammet av hodepine, for å finne ut om kan man hjelpe dem med noe mer informasjon, og veldig givende. Hvilke situasjoner rundt hodepine kan oppstå, eller som dere, historier som dere har vært borte i? Nei, det er alt fra folk som forteller om tilbake i tid, da. Hodepinen kom kanskje i ungdomstiden, eller migrene, og de levde med det på sin måte. Kanskje testet mye forskjellige behandlingstilbud, men ofte så får man ikke tilstrekkelig hjelp. Og det kan være fint å vite om pasientforeningen og kunne finne ny informasjon der. Og i dag så er tema biofeedback. Så da snakker vi om en helt ny digital behandlingsform for migrene, som vi jobber med i selskapet hvor jeg jobber egentlig til daglig, Nordic Brain Tech. Så det er innovasjon i hodepinefeltet. Ja, så spennende. Kan du, for først så lurer jeg jo litt på hvorfor du har engasjert deg for dette. Kanskje du kan svare på det, og så vil du gjerne høre mer om Nordic Brain Tech etter det. Ja, så for min egen del så hadde jeg migrene da jeg var barn, og sliter mye med hodepine ellers, og migrene en sjelden gang nå. Ja, det å kunne finne en innovasjon da, for migrene, det synes jeg var kjempespennende da jeg gikk på NTNU. Og en utrolig dyktig forskningsgruppe som hadde funnet en digital behandlingsform for migrene, som er like god som medisiner. Altså, hvorfor ikke? Ja, hva betyr det? En digital behandlingsform? Ja, det høres jo litt merkelig ut, men det er et konsept som heter biofeedback. Og det handler om å trene nervesystemet til å være mer avspent. Akkurat som du kan trene en muskel til å bli sterk, så kan du trene opp hjernen din, eller trene nervesystemet da. Og da kan du bruke sensorer og måle parametre på kroppen, for eksempel puls. Og så tradisjonelt så går man egentlig til en terapeut da, og gjør dette en biofeedback-terapeut. Men det finnes knapt i Norge, fordi det er dyrt, veldig utilgjengelig. Så det vi har gjort i Nordic Brain Tech nå, da, som gjøres i forskningen på NTNU, er å lage en trådløs biofeedback-behandling, hvor man bruker trådløse sensorer i stedet for å bruke ledninger. Hvordan er det ser ut der? Her kan man måle puls og temperatur i fingerspissen, og så sitter man og slapper av med denne. Og så har vi en sensor som måler muskelspenning i nakken. Og da kan du gjøre biofeedback ved hjelp av mobiltelefonen din, og det vi kaller en digital terapeut i stedet for en fysisk terapeut. Så det gjør at vi tar og, gjør en behandling mye mer tilgjengelig for alle, egentlig, og mye rimeligere enn det som er i dag. Er det en teknologi som er tilgjengelig for alle nå, eller er det en som kommer? Ja, så det er under utvikling. Dette er medisinsk teknologi og er veldig krevende å utvikle, så det er noen år igjen, men vi kjører kliniske studier og utvikler da. Mm. Ja. Men organisasjonen, hvor mange er det som er en del av den organisasjonen? I Hodepine Norge? Ja. Oi, nå husker jeg ikke helt hvor mange medlemmer det er. Kan det være rundt sånn 4-5 tusen? Nå må jeg høre med de andre etterpå. Ikke bare si. Ja, jeg tror noe sånt, men... Men det er utvilt så mange mennesker som er berørt av dette. Ja, målgruppen er mye større. Og hva er, altså, mange bedrifter har jo en visjon eller et mål. Hva er det dere i BrainTech har som på en måte drømmer å oppnå? Ja, i Nordic BrainTech så jobber vi for å hjelpe folk med å få bedre hjernehelse, egentlig. Så det første produktet er spesifikt mot migrene, for å redusere antall migrenedager, men egentlig øke livskvaliteten til folk som lever med dette i hverdagen. Og på sikt andre hodepinnetyper. Vi ser nå på det som heter traumatic brain injury, når du har hodepinne etter en hjernerystelse for eksempel, eller tensjonshodepine, som kanskje mange kjenner seg igjen i. Så det er veldig spennende å kunne bruke teknologi for å behandle og hjelpe folk med hjernesykdommer.
Utrolig spennende å høre om. Dette her er noe du jobber med hele året? Ja, ja. Så vi, ja, jeg jobber fulltid med dette, ja. Og vi er nå i høst 7 ansatte. Ja. Har fått støtte fra ja, for eksempel Forskningsrådet, Innovasjon Norge, EU-midler. Ja. Ja, for det må være ganske krevende å forske på noe sånt som dette. Og du nevnte et forskningsmiljø på NTNU. Er det noe du samarbeider med enda? Ja, vi gjør det. Og der startet det egentlig i 2015. Så det tar jo ganske lang tid. Det skal gjøres ordentlig og skikkelig. Mm. Og man kan jo tenke seg til å begynne med at digital måte å behandle migrene på høres veldig merkelig ut, og da gjør man det veldig systematisk og ordentlig, og så har man funnet ut at dette funker jo egentlig ganske bra. Ja. Men hvordan vil behandlingen være? For jeg skjønner jo at du tester det med sensorer og ja. Sånn, men hva skjer etter det? Ja, så selve behandlingen er egentlig å gjennomføre biofeedback-økter nesten daglig. Og da sitter du tar på deg disse sensorene, og kobler det til en mobiltelefon, og så følger du et behandlingsprogram i 12 uker. Og da blir du assistert gjennom forskjellige øvelser du skal gjøre, cirka daglig i 10 minutter. Og det har vist seg å ha en reduserende effekt på migrene med cirka 30-50%. Hva kan en sånn øvelse være for noe? Det går egentlig på å slappe av. Ja. Ja, slappe av så godt som mulig. Men det er lett å si bare slapp av, men når du sitter der så kan du fortsatt være stresset. Men ved å se puls for eksempel, så kan du få et objektivt mål på om den faktisk er høy eller lav, og om du egentlig slapper av. Så da, det er en metode for å trene nervesystemet. Ja. Utrolig spennende å høre om. Masse lykke til med arbeidet videre og her på Arendalsuka. Håper dere får prate med mange spennende folk. Ja, tusen takk. Ja, tusen takk for at du kom inn. Takk for muligheten.